Hej, hjertelig velkommen til VAKURLEIK.FO. I dag så får vi gjøre en dekka kreativt, og så får vi eisini hitte et minu kamera. Det første som får gjøre, det noe som jeg har gjort før, til å skrive og klemmer. Hesfor har vi bare valgt at haft klemmene naturligere og eisini tidsi noen gamle klemmer vi. Hesa perurna fikk jeg Jólagáva fra mammu, og jeg valgte bare at vinda der rundt om en grøn som jeg fann ute, og jeg setter i en flaske ved støynen for å få det standa. Hese ljusene fann jeg bonus i havn, og jeg helt det var så flott. Jeg har nekva bøker i kamarinum, så jeg valgte bare å sette det pent opp, og gjøre det som en part av kamarinum, og av nøkron bøkene setter jeg sitat utan og. Hesa klemmen hongt opp bare vi lærer til å komme i, og så kortet jeg noen sitat, eller hongte det opp. Her kan man også se at det henger likler og andre ting. Ja, så ja, og til her jeg sitter og gjør video og redigerer det, bruker mine tøy. Og ja, jeg gjør det ordentlig hyggelig inne nå. Og her som vet nå, så har vi klaver, og jeg har rett haft ordentlig naturlig, og ja, hun forskjellig fitt opp. Her synes jeg litt at vi har et whiteboard, og med damer det så vel. Her kan jeg skrive atlander opp, eller bare anmenninger, alt mulig. Og det kan jo være at jeg ikke vil ha det mer, så kan jeg bare viske det bort rett. Dette så mitt nattbord. Til her leser jeg på åpne morgenen og en kvelde, og jeg har ikke gjort det så hyggelig her. Her har vi også noen bøker som jeg leser annars. Ja, her er etter i min kamera. Ja, så var det noen ting som jeg kjøpte. Det var med annet hette teppi fra kjemmene, som så mjukt og fytt, som matcher til mine skikvar. Annars da som nattbordene, så har vi også et huslyser som så flott, og til akkurat like litt som teppi. Ja, men damer så vel å ha mynter, og henge mindre opp, så mynter. Og en trobladj som jeg heier nå, det var det alle rammene som jeg hadde, og alle litt enn brunt. Så jeg valgte bare at klia der selv. Og det gjør det bare vi vanlig limstift. Først så tok jeg mate, og maskerer det av, så at jeg kunne gjøre strimler av lyma og rammene. Jeg tror det av å bare bruke vanlig lym, så jeg ser at jeg alltid kan ta det av og bruke rammene som må være, eller hva også annet. Og jeg lærte et lite glopp være, så jeg ser at jeg kunne køre et annet papir her på henne. Ja, jeg vil så gjerne ha en sånn glimmerpapir akkurat. Og ja, da klipper jeg bare ut og kører de her på her.
Som så jag så ramman akkurat som att vara åren och jag kan alltid bruka den som att vara räddla. Hett så ett annat som jag gör det var rätt spännande, det var att göra en boj som lyser i mörkret. Här har vi så några tjästabbar som har just så klov i. Och jag fick det faktiskt en brytlebe, men annars är det lätt att göra själv. Och här sätter så några så quotes i. Några quotes någon kan du köpa från Logos, eller kan du göra det själv via printa ut. Och som du kan köra själv till bara skriva vid hand och sätta det i. Tack för det och jag vill att vi ska sett efter torsdagen.